Ja, i dag skal vi lage biff stroganoff. Det i denne biff stroganoffen vi lager, så det selvfølgelig litt biff, cirka 500 gram. Og det kan være, ja, alt fra indrefilet til flatbiff, litt, ja, kvaliteten kan du velge selv. Vi har litt grann sopp, her en sånn halvpasse stor løk, så har vi bladpersille, smør, og maisena, muskat, laurbær, sennep, creme fraiche, paprika, pulver, og tomatpuré. Vi skjærer kjøttet i strimler, 4-5 cm lange og 1 cm høye og breie. Noe sånt. Ha olje. Olje i en vid gryte, eller en stekepanne. Og ha på ganske bra med varme, kanskje 80% av full guffe på plata. Det skal være ganske høy varme. Vi skal svi kjøttet i små doser. Finhakk en middelstor løk. Res kjøttstrimlene i kjele eller panne. Ikke for mye om gangen. Det skal freses, stekes, ikke kokes. Vi bruker ca. 150 gram sopp. Skjær det i skiver og i passe store biter. Og så freser du det i smør og pepper. Kok opp ris etter anvisningen på pakken. Gryta hvor du har stekt kjøttet. Res finhakka løk i smør og kjøttkraft. Og ja, nei, fres det i den kjelen hvor du har hatt stekt kjøttet i smør. Middels varme til den blir myk og gyllen og fin. Stek sopp i stekepanna. Krydre soppen med pepper, kvern over pepper. Når du har stekt kjøttet, så har du alt opp i en bolle eller ja, et eller annet hvor du kan samle det og krydre med salt og pepper. Løken er gyllen, så tilsetter du 2 spiseskjer med paprikapulver. Tilsett en spiseskje med tomatpuré. Tilsett et laurbærblad og la det frese litt sammen en liten stund. Ta på en spiseskje maisena, eller eventuelt hvetemel kan du også bruke. Og så heller du på 2-3 dl med oksekraft. Kalvekraft, eller du kan også bruke buljong selvfølgelig. Skru ned gryta, la det småputtre i 10 minutter. Pakk et par håndfuller med bladpersille i 3 spiseskjer med creme fraiche. Og så skal vi ha opp i en spiseskje med god sennep. Så rører vi inn. Rør sammen. La det koke opp og smak til med salt og pepper før du har i kjøtt og sopp og persille. Vi oppi litt muskatnøtt. For ja, en kvart teskje kanskje, noe sånt, jeg vet ikke. Ikke for mye. Opp i sopp og kjøtt, og lar det trekke litt. Og så pynter du med litt bladpersille på toppen. Og serverer med ris. Velbekomme!